Hei, velkommen til Vinn eller forsvinn I forkant av søndagens V75, hvor vi skal spille sammen med svenskene til vår stordag, vår festdag på travbanen, gutter Hasse. Hvordan stemningen I kroppen? Ja, det her jo det du går og ser fram imot hele våren, hele vinteren også. Og når du først da begynner å nærme deg, så kjenner du det litt på kroppen, og du gleder deg litt ekstra. Du har spilt viktige fotballkamper, Espen. Den følelsen foran noe viktig. Du kan sikkert sette deg litt inn I hvordan de kuskene har det. Ja, helt klart. Det er noe spesielt, og nå jo alt helt fantastisk. Det sporten helt suveren, og det blir spillet med svenska, så det interessant på alle måter. Morten Stokstad, du ofte I studio, men du debuterer nå som rød og grønn ekspert. Dette det største drømmen jeg har hatt I hele mitt liv. Endelig skulle det lykkes for meg å være med på Vinn eller forsvinn. Tenk om det også lykkes I vurderingene. Du lykkes med mye, Morten, men vi får se I dag da, om det blir bra det her. Ja, jeg har noen gode objekter, så vi får se. Så bra, så bra. Nå det slik da, at vi legger til grunn den norske rangeringen, og der det spilt akkurat nå for rundt 300-400 000, men vi skal også skjele litt til en svenske, så vi skal slå sammen dette spillet her, for det blir jo en omgang hvor vi blander norsk og svensk spill. Og da, det blir jo en stor pott også. Ja, det kommer til å slås sammen på løpsdagen, så slås omsetningene sammen, og da blir det en stor pott å spille om. Det gjør det. Men vi skal da trykke rødt og grønt på de som akkurat nå favoritter I det norske spillet. I det svenske spillet så det Melby Viking, Melby Klubb, unnskyld, som ganske, eller som knepfavoritt, men vi skal trykke rødt og grønt på Reckless I langløpet, gutter. Og jeg begynner, og jeg tror Reckless vinner. Jeg synes han har møtt mye bedre hester enn de han har gjort I det siste nå. Han springer en 12-tid over distansen sist når han var ute I Harper Hanover, som det ble veldig tempo underveis. Hadde han møtt Melby Viking, så hadde han selvfølgelig gardert. Men Melby Club I annen rekke på strek, det trenger ikke å bli riktig for den. Reckless tidlig fremme hos 20-metershestene. Han tåler å gå ordentlig de siste 1200-1300 meterne. Jeg tror det en vinner. Og så det også 8 hester da, I første rekke her, så det blir jo, de får volte med 20 meter lenger bak, så de får kan få en bra start. Absolutt, det kan de gjøre både på 20 meter og på 40 meter. Grønt fra Hasse på Reckless, Morten. Jeg debuterer nå. Ja. Reckless, det rødt. Ja. Her har jeg en klink vinner, Oi. Og det Melby Club. Ja. Under Elitloppshelgen så sa Timo Nurmos at dette her den beste sjansen. Den imponerte meg noe voldsomt da den vant på 3160 meter. Mm. Dette her en kanonhest. Den kommer til å vinne. Ja, bra. Vi har en alternativ banker der, og så har vi banker fra Hasse. Ja. Ja, der slår jeg meg sammen med gutta. Jeg skal på begge to. Vi kjører en lås. Er det en lås? Åtte Melby Club som var veldig bra sist, og 14 Reckless fram I dødens der, og gikk mot Bird Parker og Sabør, og gikk kjempebra. Men vi bruker to. Bruker to, ok. Ingen Glenn Ors Super på mange deres. Det blir spennende å se den igjen tilbake, og vi håper den gjør selvfølgelig et bra løp. Vi skal videre til bronsjedivisjon, et kval til det, og her vi en del strykninger, og vi har kun én norsk gjest I start, men vi har en kjempeklar favoritt I King City. Og den tror jeg vinner. Det blir min grønne for dagen. Det har vært bra hele tiden. Det ble litt hengende sist og hamnet litt bak, men gikk på der, og de gikk unna så det sang på siste borte. Kanskje litt sånn skjev på oppløpet, men det har det sikkert fått rettet på, og jeg tror dette en klinkvinner. Det en veldig god hest. Ok. Jeg tror det starter med to Muscle Hill Outcome I V75-rebusen. King City vinner, møter ikke all verden. Den tror jeg helt dønn I orden. Bra. For min del så blir det sånn som du nevner at jeg skal gjøre det. Men, når du nevner at det blir en veldig stor favoritt, som jeg ser det ligger an til å gjøre både I norske og svenske spillet nå, så må jeg begynne nesten å syne King City, og da finner jeg momenter som gjør at jeg blir usikker. Han detter ned ordentlig to ganger på oppløpet sist, selv om han vinner, flink, tar imot hjelp. Det ikke mye du får gjort på de 14 dagene. På Eskilstuna skal man være veldig kritisk da. Nest sist altså, så detter han litt ut av det der også. Og da tror jeg det kan også bli en tung reise for King City. Love Dancer, tre løp I kroppen, veldig startrask. Jeg tror det T-testen. Hero Sjøhamar med heldig seier sist, men fem. Stay alert med ett løp I kroppen og kontra at det ble for langt mellom løpet gangen før der. Den også interessant. Ja, vi ser 64% I det norske spillet nå, I det svenske spillet som avsatt for 1,5 million akkurat nå, så King City igjen 57%-er. Alright, bra. To grønne, så den blir jo grønn da, men litt broddig å spore hos tankegangen til Hans Christian Skubberud. Da det ansvartens æresløp da, og da skal vi trykke rødt eller grønt på Månprinsen som favoritt. Hima på jeg. Nei, jeg kan ikke banke den. Jeg må ha på. Jeg synes nummer 3 Teknodin var kanongod sist. Nummer 2 Ulsrud igjen har blitt raskere ut og vært veldig bra den også. Så disse to må med. Men Månprinsen selvfølgelig kan den vinne. Ok.
Jeg trykker også rødt på Månprinsen, selv om det nær en grønn en. Det skal vi si, kanskje verdens beste sånn akkurat nå på Kalbotsia Månprinsen AM. Men det noen interessante objekter, helt enig gang om teknodien. Kanskje også Odd Heraklis med Bjørn Goop litt pirrende, vi ser på prosentene. 3,2%. Jeg sier ikke at det går, men som Ole Jonnes ville sagt, det kan gå. Jeg enig, jeg kommer til å gardere Månprinsen. Hvis ikke jeg husker feil, så tror jeg ikke Månprinsen har gått sprint siden han gikk denne duellen mot Landemskili i august i fjor. Og det blir liksom litt lenge mellom startene fra tid til annen for hestens del. Ulsrud Thea, Teknodin, de har toppform begge to. De må med. Så du, men vil du ha på Månprinsen? Eller ja, ser du jo, den, han må på. Han må på. To, tre og fem, da tror jeg man kommer langt. Ok, og så Odd Heraklis da, som en liten fidus fra Morten Stokstad da. Det løpet her skulle vi selvfølgelig hatt noen flere kanoner. Vi husker jo duellen i fjor mellom Landesille og Lomberaget, det sitter på nettinn da. Ja, jeg synes det litt synd. Det litt, ikke B-preget, men litt AB-preget. Ja, nei, men de beste sprinterne er ikke mellom AB-laget. Ja. Men de er i hvert fall friske og raske, de som kan starte. Da skal vi gå til hoppeeliten, og der skal vi trykke rødt og grønt på Sahara Fairytale gutter, nummer 4. Ja, det er et løp som jeg anbefaler å bruke en del penger. En Diadora BR, to Radies in America, tre Soho, fire Sahara Fairytale. Og så er det to objekter. Det er fem Blue Martini også, som satt fast i rygger sist. Rian Kielstrøm kjenner godt til All-Star Hallhoppa til Roger Wallmann. Åtte Heaven's Door med et løp i kroppen. Den har veldig høy toppnivå når den er på sitt beste strøket inn et spor. Det blir en tung reise, men det kan gå. Her tror jeg det kan rett og slett smelle. Jeg synes det alt for mye spill på Sahara Fairytale. Nelson Nora, to løp i 2016 fra henholdsvis spor 11-7. Nå det spor nummer 12. Ikke akkurat gli der. Du har flere som kan vinne her. Rina Shanghai, Dennis F. Boko. Hasse var innom Diadora BR. Dette her tror jeg et meget åpent løp hvor det kan få inn smellen. Et heldekt løp? Ja, det synes jeg faktisk kan vurderes. Kanskje ikke Inner Voices, men bortsett fra det. Nei, jeg trykker også rett på nummer 4 Sahara Fairytale, og jeg har veldig tro på nummer 3 Soho. Til 17% der, og overkant 5 ganger penger. Den skal med tidlig, og blir en 1 poeng på systemet for meg. 5 Blue Martini Aas er veldig tidlig på den, og satt fast is med krefter igjen, gikk 10,5 siste 800, og det var krefter igjen på tanken til Blue Martini Aas. Diadora BR var veldig god sist, men blir nok overflytt. Og, nei, 3 og 5, de skal på i hvert fall. Ja, Sahara Fairytale, den favoritt hos oss, men den kommer neppe til å bli favoritt, for hos svenskene så Soho favoritt på 21%, Radies in America 19% akkurat nå, og vår favoritt av Sahara Fairytale står på 17%. Så her tror jeg neppe at Sahara Fairytale ender opp som favoritt, muligens Soho, som da spiller enig at det er en god sjanse. Det er ikke sant at svenskene tar en norsk vri. Nei. Og vi tar en svensk, eller tidligere svensk. Nei, ja, men de har gjort det i flere løper også, de hadde mer tro på teknologien enn det vi har også så langt, så ja. Sånn er det i hvert fall, men det er enda mange penger som skal inn i lukene. Og så er det da Europamatchen som har blitt et herlig felt. Timone Ek er hesten vi skal trykke rødt og grønt på. Bus Morass, også mye betrodd. Ja, jeg trykker rødt, og jeg synes det er 3-4 hester som kan vinne. Jeg har sett løpet til nummer 2 Timone Ek på San Siro i Italia, og det var bra. Det var fort så det holdt det siste runden og rykket unna deg Bjørn Goop. Og stå fint til, men Als Winnemed, den avflutta bra sist. Den er ganske rask ut også, Als Winnemed. Nummer 4, D.D. Sitzmann, den gikk bra sist, nærmet seg litt grann med nummer 7, Bøs Meras på oppløpet i Charlottenlund. Da kjørte André Getty på sjans, og det løste seg perfekt. Fikk åpning fra lederrygg og spurte inn. D.D. Sitzmann fikk en tyngre reise og avflutta like bra, så disse mener jeg skal på. To hester i V75-5, to Timone Ek som gikk mye døden sist i Milano etter hvert fram og gikk strålende siste runden som Espen er innom. Og så er det 7 Bøss med ras, det her tror jeg kan være en ordentlig topphest fremover så vi kan få se i Eliteloppet 2017, Oslo Grand Prix 2017. Jeg har veldig tro på Bøss med ras fremover. Vi tenker tilbake på det han gjorde på Bjerke under Aksel Jensen dag når han gikk 10-4 der, en forholdsvis kald novemberkveld, så ja. Er han med i toppen her. Han er tetaktuell også fra spor 7. Det løpet var rått. En lås fra Hasse der, Morten.
Nei, vi må prøve å fjerne Timon og Ek. Helt enig med Buss med Ras. Men det flere her, det mye gode hester. Jeg synes for eksempel både Sedorf og OMF, Tango Negro, kanon gode hester. Skal ikke glemmes helt. Var det ikke du som stilte spørsmål på Twitter hvor stor denne banen i San Siro er? Ja. Hva fikk du til svar? Ja, men klu at det ikke San Siro. De har flyttet travbanen til La Maura, som ligger like nordvest for San Siro. Det fortsatt galopp på San Siro, men det da ikke San Siro banen her lenger, som ligger rett ved siden av fotballbanen der, men det da La Maura, og den vel 1050 meter. Ok. Så vi måtte klokke siste runda da, hva gjorde vi da? Vi ganga med 21, nei, delte med 21 og ganga med 20. Riktig. Og da fikk vi siste runden på Timonek i? Cirka 11 fart. 11 fart. Med halvparten av det døden stakk unna. Det var god, ja. Hva skjedde på San Siro fotballbanen for to uker siden? Det var en finale der. Og hvem vant? Det var, hva som vant den, altså du som følger med? Nei, det var Espen som har spilt fotball, som skulle svare. Ja, nei, hvis du ikke husker den, nei, ja, Real Madrid vant. Ja, bare tuller litt, bare setter det opp. Ja. Nei, det tar vi kontroll på. Så spørs det om vi har kontroll på den neste avdelingen, som fireåringseliten. Her kan vi legge til at svensken har kjempesmelt på Cruzado del Noche, en 50%-er, hest nummer 1, men vi skal trykke rødt og grønt på French Laundry, hest nummer 6. Ja, det blir rødt, men hesten var veldig god sist. Gikk jo i samløp med stallkameraten Divisionist, som var foran i mål, men French Laundry, den satt litt rann fast. Her det åpent, med en Cruzado de la Noche må jo selvfølgelig på. Spent, en av tre med landrester. Ja, spent på nummer 4 cash, ok. Gått bra i Frankrike. Og ja, nummer 10 Flashback har vel også gått i disse, noen av de samme løpene som cash, ok har gjort. Så ja, vi må ha på noen hester i det løpet her. I hvert fall ikke grønt på 6 French Laundry derfra. Jeg må ha på en del hester her i sjette avdeling. Jeg gleder meg til det løpet. Jeg synes ikke liksom, det noen ordentlige hester som peker seg ut, men jeg tror det kan bli veldig tempo. Og ser ikke bort fra at Tolge Matria kommer til å gjøre et toppløp. Om hun vinner er en annen ting, men jeg synes hun var bra når hun ble treer på Solvalla sist bak Wild Honey og Co. 8 Twister Bee må også med. Han var veldig god på Klosterskogen, har gjort bra innsatser også etter det. Bruker mange hester i sjette avdeling. Mange på. Ja, nei, vi må ha flere her. Det helt klart det helt enig med Hasse. Det ikke noen som peker seg ut som voldsomt for min del. Cruzado del Norte skal selvfølgelig på, French Laundry skal på, Divisionist, Flashback, Twisted Bee, vanskelig spor, Gematria, vanskelig spor, men jeg føler meg dere ikke overbevist om at French Laundry en vinner. Kommer en fransk gjest her, La Cahal de Rio, eller noe sånt, Riolts. Den står med 3 millioner og... Hva vet vi om en sånn hest? Altså derfor den har gått i samme eller gått mot Cliff Depot, vet jeg for noe, Cliff Depot, som også Cash OK har gått mot. Og det har vel vært sånn cirka like langt bak, ser det sånn. Så kan ikke noe voldsomt mye om den, men Nei. Det i hvert fall en hest som helt sikkert kan hevde seg når han kommer. Ja. Det blir kult å se en Cash OK da på norsk jord. Ja, det blir veldig gøy. Den har stått hos Anders Lundsen og Volden i halvannen to uker nå, så det blir spennende at den tilbake i Norge. Det morsomt. Og så det da selve rosinen i pølsa, det en gammel krisje, men det er da, Oslo Grand Prix, gutter. Hvem rosinen og hvem pølsa? Rosinen mener spilleren er Nuncio, og resten pølser. Hva tror dere? Da begynner jeg. Vi må prøve. Selv om Nuncio selvfølgelig har en god sjanse, så kan det bli litt strul fra start her. Det ikke gitt liksom, at veien fram blir veldig lett. Unnmektig repre, Frank Nivar opp mot kontra Joss Verbeck. Det er ikke noe minus. Eller det er ikke noe dårlig med Verbeck, altså. Nivar i Europa. Men interessant på Solvalla sist. Ja. På sosiale medier så fikk Verbeck fryktelig med tyn tidlig på lørdagen. Ja. Og så, nei, på søndagen. Og så folk avskrev en fullstendig. Og så vinner de med Bird Parker, da. Ja. Og så... Han er liksom ikke helt ferdig uansett, men det så ikke helt gul ut med Verbeck. Nei, men han har sett sånn ut lenge nå. Han er en bohem. Men det var litt eldre Verbeck der. Ja. Ikke for å si noe vondt om eldre Verbeck, men det så ikke kattemykt ut. Men han er ikke med nå. Han er ikke med. Verken Harviken eller Verbeck er med i Oslo Grand Prix. Men de var oppe på en Mac Telepre, og så... Det en joker her, da. Det jo helt sjukt. Er det bare én joker? Nei, det mange jokere, men en hovedjoker for meg jo selvfølgelig Lionel. Hvis ikke det blir startkall opp. Ja da. Ja. Men hvor havner den? Ja, det tror jeg... Mange spør seg. Jeg tror det er Anton som spør seg også. Han har kjørt i løpet mange ganger i UNO, og jeg lurer på hvor han handler sikkert forskjellig fra hver gang han kjører løpet. Jeg tipper han har drømt om dette løpet her jevnlig de siste ukene, men hvis Lionel
kommer sånn ok til. Ja. Så jeg ikke så sikker på at Nusio slår den altså. Men har du trykket? Jeg trykket rødt. Du trykket rødt Nusio. På Nusio? Ja. Jeg tror det. Det gjør jeg jo. To røde på Nusio. Ja, jeg må da. For at, så du den sist ja, på litt i Litteroppen? Ja, ja, men stå i rygg på Support Justice der, og den jo ikke lynrask ut. Kan han litt, litt bak? Jeg tror Göran Antonsen skal bare komme seg fram, med, for den hesten der, Lionel, god. Og unnmektig repre, den havner i dødens. Hva gjør Papagayo ved? Du kommer til å kjøre de også. Vi har jo det stjernelaget. Vi kan ikke spille av Nusio. Jeg klarer ikke det. Kulere, jeg helt overleggende. Nei, Göran Antonsen, fram i døden, så prøv alt du kan det, Lionel. Jeg håper det går Super Justice selvfølgelig liker jeg veldig godt. Papagayo er jo en hest som jakter revansjen og ikke komme i elitloppet. Så og Bibi Sugarlight vant løpet i fjor. Ikke sant? Så det er et A-lag av dimensjoner for de norske. Og nummer 7 Lionel, jeg gleder meg som en liten unge. Og halvt norsk er det Your Highness, som er fantastisk. Nå skal du trykke, altså. Ja, de gjør det vondt med tanke på at vi har så mange gode norske kort. Ja. Men jeg tror Nuncio vinner. Fornuftig, altså. Ja, det får vi jo se. Men 46 starter. Fornuft. 46 starter, aldri utenfor tripperen. Han går hele veien. Det har vært så mye spekulasjoner nå, spesielt fra Sverige, på det at når Nuncio ikke har med pisk, han jo spesiell. Mm. I første varmingene nå, så kommer han jo til å se ut som et ja. Reinsdyr, ikke sant? Når han kommer ut der og hopper. Ikke noen varmingsvinner første gang ut. Nei, og når han da ikke har med pisk, kanskje han litt uskjerpa. Men en sånn hest som det her, han går uansett, og jeg tror rett og slett han vinner. Når det gjelder Lionel, jeg tror Göran Antonsen har større sjanse til å få dødens om det er Nivard som sitter der fra før, med en Mektri Pre, enn for eksempel Olsson og Untersteiner. Men har du pratet med Göran Antonsen om taktikken? Det er ikke så lett å prate med den dagen. Nei, jeg har ikke pratet om det, men jeg tror han har vært innom det, at han kommer til å kjøre det løpet her i huet 400-500 ganger før start. Ja, det er, også en ting til da, som er veldig kult. Altså, den der norsk-svenske nabofeiden som vi elsker å dyrke, har gjort det mange, mange, mange år. Den var revansj, liksom. Altså, Papagayo fikk ikke være med. Nei. I elitloppet. Ja, det var det mange som var sure på. Og nå kommer vinneren. Ja. Og vi har et fryktelig sterkt norsk A-lag. Ja, så du dette tror... Dette her er ikke noe B-lag, altså. Ja, det er det ikke. Og det blir herlig. Jævlig deilig å se disse norske hestene ja. Mot den store stjernen, svenske stjernen, Nuncio. Ja. Du tror at Nuncio kan få slite? Ja, altså, det er jo... Altså, vi må jo være... Litt må vi bruke hjertet på sånne dager som dette her også. Vi kan jo se hva... Ja. De svenske har faktisk, er faktisk helt enige at Nuncio er favoritt. Da. Ikke overraskende, men de har 15% på Your Highness, 14% på en Mertel Pre. Og her har vi hva dere tror, gutter. Det var ikke så mye grønt å spore. Hasse har grønt på Reckless og Nuncio. Han har rødt på King City, som de andre to trykker grønt på. Så den blir grønn. Resten er forsvinn. Ja, det borger for en spennende Vestede 5 omgang, gutter. Ja, jeg tror det er sånn at det er noe av alderleggende, så er det sånn at det er ikke så mange som det står mellom 2-3 stykker. Det er helt enig. Og du har en alternativ banker i den første alderleggen. Ja, Melby Club skal være favoritt, og kan jo tenke seg at den blir favoritt, og det er vel ikke så stor forskjell, kanskje. Så jeg nei, det blir favoritt, tror jeg, kanskje, for det svenskene ja. Har noe sånn favoritt. Melby Club er en bra banker i første avdeling. Ja, og du har noen låser, Hasse? Ja, femte avdeling, 2 Timone Ek og 7 Bøss med Ras. Det blir spennende, i hvert fall. Lykke til med dagen som kommer. Så er det sånn at vi skal i gang med live OGP fra 11.00 på søndag, og da skal dere blant annet få med dere hva Göran Antonsen tenker om det løpet, og en del annet også. Det kommer nå straks, hva dere kan vente dere der, og lykke til med spillet og ha en fantastisk Oslo Grand Prix.